Velkommen til denne gjennomgangen av den siste kjøpsanbefalingen 28.12. på Golden Ocean ved brudd over 101. Dette er dollarchartet notert på Nysø. Vi ser at den har en veldig positiv formasjon, enten du kan kalle det en dobbel bunnformasjon eller det er en omvendt hodeskulder. Det som er felles med denne formasjonen her, at den bryter opp i nivåer hvor det er lite med overliggende motstand, samtidig som veldig mange investorer kommer i gevinstposisjon. I Golden Ocean vil jeg påstå at det er positivt sentiment i aksjen. Trendindikatoren, den mer langsiktige trendindikatoren, har gått opp i et kjøpsområde. RSI er på stigende front, så vi har momentumet med oss. Den har nettopp fullført 4 uker etter hverandre, hvor close har vært over close 4 uker før. Det er i henhold til DeMark-indikatoren, viser det at det er underliggende med kjøpsinteresse i aksjen. Den ligger nå an til å bryte over et veldig viktig teknisk nivå. Den testet for 2 uker siden et brudd opp. Kom ned igjen, opp igjen og retestet 20-ukersnittet og kommer nå opp igjen. Slike retester er viktig i forbindelse med at du skal bryte gjennom signifikante nivåer. Så jeg opprettholder, nå er jo kursen i Norge i dag 109, jeg hadde kursmål 111, det er blitt oppjustert til 114-115. Ifølge den forrige analysen min så hadde Jefferies et kursmål på 118-119 og best case på 140. Men jeg synes det ser spennende ut, så la oss ta og se på hvordan de andre perspektivene ser ut. Når det gjelder dagchartet, så ser også det veldig positivt ut. Bryter opp fra en lang konsolideringsperiode, og det er mange som kommer i gevinstposisjon. Vi ser også her i ukeschartet, den står og stanger opp mot og er på høyeste nivå siden vi er tilbake til i fjor. Den har utløst et nytt supplerende kjøpsignal, det vi kjøpte på. Det var på 101, det kom inn litt konsolidering slik at det falt bort, og så kom det et nytt med brudd over 105 med target 115. Så fortsatt så ser Golden Ocean veldig bra ut teknisk. Det er bra momentum, det er bra med volym, og det er en bra teknisk formasjon. Hvordan ser sektoren ut? Ratene har falt i januar, og det er helt tradisjonelt. Chinese nyttår, det har vært veldig svagt i januar, og det er ikke noe nytt, og vi ser at selskapene har steget i januar, slik at det er et kjent fenomen. Vi ser også på Breakaway, Dry Bulk Shipping ETF-en, samlingen av bulkselskapene, testet et brudd opp, kom ned igjen, retestet og er på vei opp igjen. Ny oppgang gjennom her, kan du få en ny kraftig videre oppløft for bulkselskapene. Og dette her er ukeschartene, så vi ser trendene litt bedre. Det samme med dagchartet, jeg har ikke noe utsette på dette forløpig. Jeg synes det ser bra ut, og i og med at ratene og Baltic Dry er på vei inn i en sterkere sesong, så tror jeg at det tekniske, som ser så bra ut, vil gjøre at det kommer inn ytterligere med kjøpere inn i februar. Vi ser at januar er jo en svak sesong. Dette her har vi sett over de siste 10 årene. Februar er markert sterkere, mars er den sterkeste, og fortsatt også sterkt i april. Ser vi over de siste 5 årene, så er jo fortsatt januar den svake, og de 3, februar, mars og april, har vært meget sterke de siste 5 årene. Så nå er det jo sånn at aksjemarkedet er en diskonteringsmaskin, så en del av dette er nok allerede diskontert inn i kursene. Men siden det er mer fundamental oppside igjen, så forventer jeg at det kan stige videre. Summarum, dette her er no-go-chartene. For de som ikke vet hva no-go-chartene er, så har jeg laget en video om det, som dere kan finne på siden på YouTube. Kurskurven er fargekodet.
Blå en meget sterk teknisk situasjon. Det indikatorene. Det indikatorer som RSI, momentum, MACD, glidende gjennomsnitt. Altså, sannsynligvis en 7, 8, 10 av de mest viktige tekniske indikatorene ligger innbakt i denne algoritmen som farger kurskurven i henhold til, status til disse indikatorene. Og vi ser her at, Golden Ocean jo blå. Det har vært blå nå helt siden den brøt opp i november. Og lysegrønn tegn på at det tekniske svekker seg litt, men ikke nok til at man skal selge. Så jeg ser at momentumet positivt, den bryter opp, volumet har vært greit. Så jeg tror Golden Ocean skal forbi 111, som har vært vårt kursmål, og mot mellom 14 og 116. Takk for meg.